Anne, og hele tiden så hører vi har du hørt og sett hva Anette har skrevet eller sagt. Så da må vi vær så god, Anette. Ja, jeg heter Anette, og jeg er fra Foreningen for human narkotikapolitikk i Hordaland. Og jeg har valgt å snakke om boligsituasjonen til de som bruker stoff. Det er ca. 150 000 som regnes som vanskeligstilt på boligmarkedet i Norge i dag. Blant de så er det en god del som er bostedsløse. Og hva vil det si å være bostedsløs? Hva er definisjonen på det? Som bostedsløs regnes personer som ikke disponerer eid eller leid bolig, men som er henvist til tilfeldige eller midlertidige botilbud. Oppholder seg midlertidig hos en slektning, venner eller kjente. Personer som befinner seg under kriminalomsorgen eller institusjon og skal løslates eller utskrives innen 2 måneder og ikke har bolig. Og så bostedsløs regnes også personer uten ordnet oppholdssted kommende natt. Når det gjelder beregningen av bostedsløse, så er det i Norge ca. 6250, og i Bergen 616. I forhold til disse tallene så er det nok store mørketall. Spesielt folk som bruker stoff, pleier ikke gå og registrere seg hos folkeregisteret. Sånn at det er flere enn det som står i tallene som faktisk er bostedsløse. Av de bostedsløse så er det 77% som er født i Norge. Det viser jo at tiltakene for vanskeligstilte i Norge stiller dårligere enn ved hjelp av de som kommer til landet bedre enn våre egne. Det vekker en del harme, og dessverre så kan det føre til radikalisering. Når det gjelder minoritetsbefolkningen, så er det de afrikanerne som har det vanskeligst. 8% av de bostedsløse er med afrikansk opprinnelse. Antall bostedsløse har holdt seg mer eller mindre stabilt gjennom den perioden hvor man har kartlagt bostedsløse i Norge. Når det gjelder de bostedsløse, så er det jo som nevnt flere som bor hos kamerater, finner seg midlertidig opphold hos slektninger. Så det er rimelig få som er helt uten tak, men det er noen. Cirka 3% av de som er bostedsløse overnatter på natthjem, og 2% sover på gaten. Jeg regnet litt på det i forhold til de 616 som lå i 2012 var dette disse tallene fra, som var bostedsløse i Bergen. Det vil si at i Bergen hvor det regner veldig mye, det er jo klar over, der er det altså da 13 personer sånn cirka hver natt som ikke har tak på det. Så sover ute på gata. Og det er ca. 18 som benytter seg av akutt overnattingsplasser. Det som viser seg er at det begynner å bli større press på akutt overnattingsplassene. Så det hender å straks må avvise folk. Og sånn kan vi rett og slett bare ikke ha det. Bostedsløshet er vanligere i større kommuner enn i små kommuner. Det blir litt sånn mye tall her i begynnelsen. Hvem er den typiske bostedsløse? Det er en enslig mann i 30
psykiatri. Det er de som har det absolutt vanskeligst. Det er de som blir forværende lengst i situasjonen som bostedsløs. De kan være bostedsløse i over 6 måneder og mer. Nå har det kommet en helt fersk rapport som ble nevnt her i dag tidlig, fra Norsk institutt for by- og regionsforskning. Og den kom med noen oppsiktsvekkende tall. Bostedsløshet er altså størst blant de som bruker illegale stoff i forhold til de som bruker alkohol. Det vil si at samfunnet håndterer mennesker som har problematisk alkoholbruk bedre og mer inkluderende enn folk som bruker illegale stoff. De som kommer aller dårligst ut, det er de som er blandingsbrukere, som bruker flere forskjellige stoff. Og det er jo vanlig blant de som oppsøker åpne russcener. Så er det, når det gjelder LAR, 1 av 3 uten bolig. Hvordan regner vi da med at den LAR-behandlingen skal fungere? At folk skal komme seg vekk fra å åpne russcener når de faktisk ikke har tak over og ikke trygt sted å bo. Så er det noen tall som kom frem i denne rapporten, og det er at færre har bolig etter behandling enn før behandling. Det er en tendens til, og det gjelder noen grupperinger gjelder det mer for. Det er spesielt cannabisrøykere og opiatbrukere. De har mindre sjanse for å ha bolig etter de har vært i behandling. Mens amfetaminbrukere kan gjerne, er det større sjanse at de har bolig etter behandling. Det sier noe til denne forsamlingen. Her jobber vi alle med folk som har et problematisk forhold til stoff. Og jeg bare vil oppfordre alle til å ta boligsaken med på alvor. Jobbene deres, det må jo føles unyttig å drive med innsats overfor mennesker og sende dem ut til midlertidig bosted i midlertidige boliger hvor stoffbruken er aktiv. Det gjelder ikke bare brukerne, det gjelder deres ro også, for at dere skal lykkes med arbeidet deres. Så jeg håper jo at alle er vel enige om dette med bolig er et stort problem, men jeg ser dere ikke i avisene. Jeg ser dere ikke på banen, og det ønsker jeg. Ja. Så er det, tallene sier at 40% mangler bolig etter avsluttet behandling. Når det gjelder folk som oppsøker lavterskeltilbud, så er bostedsløsheten større enn de som er i behandling. Der er det 48% av de som oppsøker lavterskeltilbudene, som er bostedsløse. Det er disse menneskene vi ser bli jaget i Vågsbygd. De har ikke sted å bo. De går på møtested for å ta seg matbit. Derfor er det viktig at jeg får ikke lov å være og snakke med en kamerat i 5 minutter. Nå må det gå. Det er uverdig.
av bolig overdoseforebygging. Tall som har vært her tidligere da fra European Monitoring Center for Drugs and Drug Addiction forteller at Norge har rundt ca. 70 overdosedødsfall per million innbyggere, og vi ligger veldig høyt i Europatoppen. Gjennomsnittet i Europa 17 per 1 million innbyggere. Når folk bor på gata, eller bostedsløs, så det flere og alvorligere overdosetilfeller. Stoffbruken blir mer ukritisk. Man i en stresssituasjon. Så det å skaffe til veie og hjelpe til med å bosette folk og inkludere folk, det redder de. Boligmangelen gjør det vanskelig for alle i stoffmiljøet. Der resten av samfunnet egentlig ikke vil ha folk som bruker stoff i nærheten av seg, så finnes det en enorm solidaritet innad i miljøet. Man hjelper hverandre. Det er veldig uheldig for de som har bolig. For det å få rek på dørene, det å ha folk sovende på en sofa, det skaper problemer med naboene. Så man kan gjerne miste boligen fordi man er snill og grei og hjelper sin kamerat i nød. Det er sånn at i Strakshuset har jo gitt ut en veldig god rapport om de over 30 som er i aktiv bruk. Og der fortelles det om at folk som da trenger et sted å bo, gjerne gjør opp for seg med å skaffe til veie stoff. Så på den måten så har folk som allerede fått et sted, altså man opprettholder sirkelen med stoffbruk. Altså, har man fått en bolig, så er man snill med noe, så kommer stoff inn i huset. Samtidig som man begynner å kreve og få stoff. Man er inne i noen sirkel. Så bolig er nøkkelen til at folk skal få et bedre liv. Når det gjelder det private markedet, så er vel det her i Bergen mer eller mindre stengt for folk som har på noen måte huseierne kan tenke seg at de bruker stoff eller illegale stoff. Jeg har vært på boligjakt i det siste med en venninne av meg som ikke bruker stoff og har barn. Og hun er avhengig av å hun kanskje betale høyere husleie enn det som sosialetaten tillater. Sosialetaten har noe som heter et husleietak, som bygger på Husbankens hva var det het? Nå skal vi se. Husbankens godkjente boutgifter. Per i dag så er det for en enslig person 6.483 kroner i månedlig leie. For ene barn så er det 6.975 kroner. Jeg har jo vært bostedsløs selv, og har jo vært ute på dette markedet som ca. 1 gang i året de siste 3-4 årene. Og for 6.483 kroner, så kan jeg som er ufør og sliten, og har mine problemer, finne meg en hybel sammen med noen andre. Ergo så strekker jo sosialkontoret seg litt grann da. Nei, du kan få lov å leie opp til 7.000 meg. Så det kunne jo gått her for 2 år siden, men nå, i den siste måneden, så jeg enroms studioleiligheter
sterkt ut at jeg brukte stoff. Tror dere jeg har fått den boligen her? Det sier seg selv, nei. Så det pålegger staten og kommunen et større ansvar og faktisk bringe til veie boliger til vanskeligstilte i et land. Når boligmarkedet er blitt som det er blitt. Vi har en befolkningsøkning som stiger sterkere enn boligbyggingen gjør. Så dette blir verre for hvert år som går. Det er et problem som er tiltakende. Denne konkurransen der ute, å være på sånt privat boligmarked, det går på selvtillit løs. Selv om man vet at boligmarkedet er sånn som det. Så gjør det noe med en å stå der og få nei etter nei etter nei. Og ha folk på sosialkontoret som sier at nå, de kan ikke hjelpe deg å finne bolig. Det må du finne selv. Har du lett nok nå da? Som om det var klientens skyld at boligmarkedet er katastrofalt. Det går ut for selvtilliten, kan knekke hvem som helst. Tror dere at folk kommer seg ut av stoffproblemer på den måten der? Nei. Som sagt så sa jeg at jeg mener at vi må alle sammen jobbe for at staten skal ta boligproblematikken på alvor og få løftet den opp. Vi trenger et boligløft. Her i Bergen så er det for folk med kjent stoffproblematikk opp til 4 år og kanskje lengre kø for å få seg kommunalbolig. Midlertidig bosetting er på den måten da også på vei opp. Jeg var på et veldig bra foredrag på LAR-konferansen i fjor, hvor avdelingsdirektør i Husbanken, Lars Marius Ulfastad, snakket om en behovspyramide. Og for han så er bolig like viktig som mat og vann. Ingen kan nyttiggjøre seg behandling, som vi har sagt, hvis ikke man har et trygt sted å bo. Hvordan skal man jobbe når man ikke vet hvor